Så her har vi en ny oppgave, og her står det at vi antar at x er en kontinuerlig fordelt stokastisk variabel med sannsynlighetstetthet, og her har vi skrevet opp den sannsynlighetstetthetsfunksjonen. Så den er 3x i andre, så lenge x er mellom 0 og 1, og ellers så er den bare 0. Og det at den er kontinuerlig fordelt, det betyr egentlig bare at den ikke er diskret. Det vil si at en diskret variabel kan jo bare ta enkelte verdier, mens en kontinuerlig fordelt variabel, den kan ta alle verdier mellom 0 og 1, og det finnes jo uendelig mange reelle tall mellom 0 og 1, så det at den er kontinuerlig fordelt betyr bare at den har uendelig mange verdier den kan anta. Og oppgaven vår består i å finne sannsynligheten for at den stokastiske variabelen tar en verdi mellom 1 tredjedel og 2 tredjedeler. Vi skal skissere sannsynlighetstettheten og tegne inn den funne sannsynligheten som et areal på figuren. Så vi kan jo gjøre det ganske lett. Vi lager en graf med en x- og en y-akse. Jeg advarer om at mine tegninger ikke alltid er så veldig fin. Så vi vet at den skal være 0 så lenge x er utenfor intervallet 0-1. Så vi kan jo lage 0 her, og så kan vi la 1 være her. Så den vil jo være 0 så lenge den er utenfor det intervallet. Men mellom her så vil den være 3x i andre, og det kjenner vi jo igjen som en eksponensiell funksjon. Så den vil gå noe sånn som det her, for eksempel, og så vil den bare gå ned på 0 igjen. Så hvis vi lager en stiple linje ned hit, så visker vi litt, så har vi laget en helt grei skisse. Og det vi skal finne er sannsynligheten for at vi får en verdi mellom 1 tredjedel og 2 tredjedeler. Så vi kan jo tegne de verdiene. 1 tredjedel og 2 tredjedeler. Og det vil da være det arealet mellom her. Og hvis du har vært innom litt analyse, så vet du kanskje hvordan vi finner et areal under en graf. Det er jo rett og slett ved å integrere. Så for å finne den sannsynligheten her, så er vi bare ut etter arealet som ligger begrenset av x-aksen og funksjonen og linjene x er lik 1 tredjedel og 2 tredjedel. Og det blir enkelt og greit integralet mellom de to verdiene, 1 tredjedel og 2 tredjedeler, av den funksjonen her. Så det er altså f av x, dx. Og i det tilfellet her så har vi jo funksjonen definert på det intervallet som 3x i andre. Så vi kan skrive det som integralet fra 1 tredjedel til 2 tredjedeler av 3x i andre. Dx. Og nå har de gjort det veldig lett for oss, fordi integralet her er jo veldig lett å ta i hodet. Det blir jo bare x i tredje. Vi utfordrer det til å prøve å bevise noe annet. Det blir x i tredje, og vi skal evaluere det mellom 1 tredjedel og 2 tredjedeler. Så det første vi får da, det er ikke 3, men 2 tredjedeler oppe i de tredje. Minus 1 tredjedel opphøyd i tredje. Så vi kan fortsette å regne ut det her. Så her får vi 2 i tredje over 3 i tredje. Det blir 8 27 deler. Minus 1 i tredje, som bare er 1, over 3 i tredje, som er 27. Så her får vi 7 27 deler. Så det er sannsynligheten for at den stokastiske variabelen her antar en verdi mellom 1 tredjedel og 2 tredjedeler. Så det er altså det arealet her som er 7 27 deler. Og på desimalform så får jeg sånn cirka lik 26%. Og det virker jo helt greit. Og vi kan jo også huske at hele det arealet under den grafen her vil jo til sammen være lik 1, så 26%, det høres egentlig ganske greit om til tanke på at jeg har et ganske stort areal her som ikke er dekt. Ellers hvis det her ikke ser ut som så nært 26%, så er det kanskje heller fordi jeg ikke har vært så veldig flink å tegne grafen så eksponensiell som den skulle ha vært.